Bjørnene er vel, sånn jeg ser det, en slags observasjon på, opplever det som menneskelig apati. Det er en ekstremt god og rik tekst som jeg tror det er veldig lett å kjenne seg igjen i. Det er innimellom hardt å innse hvor mye Ilans problem vi kan velge å forgulpe oss ned i. Hvordan vi som mennesker snakker sammen uten egentlig å høre så veldig mye på hva den andre sier. Og alt blir på en måte sett på gjennom et slags bjørneblikk. Og at vi kanskje alt for ofte er litt for glad i å høre vår egen stemme, og at vi snakker veldig mye om ting som vi egentlig ikke har den fjerneste anelse om, bare fordi at vi er privilegierte folk som lever i Vesten, og ikke liksom skjønner noen ting av hvordan verden henger sammen.